minus 30, 3 venstre pluss lang, 60, 4 høyre lang, nyper 4 lang, 30, 2 venstre I veidele lang etter den her, 2 venstre lang. Den var dritlang, var det ikke det? Halvlang, nyper 30, nei, nyper 3, unnskyld, 30, denne nyper 3, 3 venstre, halvlang, 50, 6 høyre, 30, 3 venstre pluss 50, 4 høyre pluss 100, 5 venstre nyper 4 pluss 50, 2 venstre pluss åpner 30. 5 høyre over liten krøn, 150. 6 høyre, 50. 4 venstre pluss 80. 4 høyre pluss 4 venstre minus 100. Kommer den 3 høyre halvlang? Ja. 120. Så den 3 venstre halvlang. Nei, 2 venstre halvlang, mener jeg. 120. Den 2. 6 høyre. Over krøn, nype 5, 120. Varning. 5 høyre minus 2 venstre I veidele. Ja, her borte blir det 2 venstre I veidele. Ja. Så den 3 høyre. 5 høyre pluss 30. Lang krøn 80. Varning 5 venstre pluss 5 høyre til 2 venstre minus 50. 2 venstre I veidele. Her var en 2 halvlang. Unnskyld. Ja. Oi, oi, oi. Det gikk sent, men det gikk bra.
Jævla høl det, ass. Sen 3 venstre minus 30. Så har du en bru 3 høyre pluss 30. 3 venstre, 2 høyre pluss nyper over liten krøn 30. 5 høyre 30, 6 venstre over krøn. 6 høyre 30. 4 høyre minus. 4 venstre pluss over krøn. 4 høyre pluss åpner nype 3 pluss halvlang over 2 krøn. Den her nyper. 4 venstre pluss over 2 krøn 30. 3 høyre, ikke kutt. Ikke kutt her. 4 venstre. Åpner nype 4 minus. Og så det mål. Nei, du langt unna mål. Høyre? Vi høyre sving nå. 2 minus her. Da du har lest litt stykke foran, du. Hvor faen er det? Her venstre sving, type 2 venstre, første 3. Over krøn, ja. 4 høyre, 100. Liten krøn, 5 høyre pluss 30. 6 venstre over krøn, 6 høyre, 30. 4 høyre minus, 4 venstre pluss over krøn. Varning. 4 høyre pluss, åpner nype 3 pluss halvlang over 2 krøn. Den her nyper. Venstre pluss over 2 krøn.